Bom, bom. I dag er faktisk fredag. Klokka er typ... Den er typ 10, eller sånn. I helga blir det Trondheimstur. Vi skal hjem på et arrangement. Men jeg skal hovedsakelig være trener med Birk. Og så skal jeg være med på et sånn vannhopp. Arrangement med sommerrailing, trampoline, and everything. Skal låne en bil fra Volkswagen, så skal jeg plukke opp den etterpå. To have a car for the road trip. Ganske stoked. Så det skal bli en av de mest banger vlogsa på lenge, så håper jeg alle fortsetter å se på. For du vil ikke gå glipp av den vloggen her. The new Air Dior. Det blir nei. Det blir ikke noe sånne Air Dior. Han får ta med dem her i stedet. And of course, I'm gonna bring my ski boots. Hva faen, de var snygge boots. De var altså. De bootsene var snygge altså. De var fett. Buksene sitter ikke så tett innatt lenger i moten, moteverden. Nei. De skal være litt mer baggy nå. Baggy, ja. Nei, altså. Vi får se. Alright, boss. Ok. Klikk inn. Ha det. So, hooked up with Bill Santra. Var en kekk, synes det passet, eller? Jeg var på bilsenteret, plukket opp en Passat. Og da kom jeg hjem. Da må jeg komme hjem, pakk. Og så kan vi kjøre til Trondheim. Det skal bli lurig. Så, let's go! Yes, sir! Fresh car! Get some energy in this car. Se på fargen her da. Nice! Det er da cirka rundt 2, og så går flyet mitt, så bor jeg 15.50. Nice, sounds good. Vi hater min der. Hmm? Vi hater å bare pulle opp med sånne kjære. Vi hater ikke å pulle opp der. Ja, nå får jeg faktisk på øret her at jeg har fått med oss en fagmann i pakking. Ja, vi har jo, vi stabler på riktig måte. Jeg skal ikke ha det sånn, men bare sånn midlertidig. Så jeg har tatt på noen handduker for å save the car. And then we're gonna go road trip, dripping this car, all the way to Trondheim. Yes, sir. 3 timer road trip, skal plukke opp Birk på Værnes, så det blir nice. Stoked på helg i Trondheim. Boast. Yo, man, there's a lot of brothers out there flaking and perpetrating, but scared to kick reality. Yo, Dre, you've been doing all this dope producing. You had a chance to show them what time it is. So what you want me to do? Road trip, let's go. I'm expressing with my full capabilities. And now I'm living in correctional facilities. Cause some don't agree with how I do this. I get straight and meditate like a Buddhist. I'm dropping flavor, my behavior is hereditary. But my tech is very necessary. Blame it on Ice Cube. Because he said it gets funky when you got a subject and a predicate. Add it on a dope. Gutta skal sjekke hvor fort bilen går fra 0 til 50. Yes, sir. Yes, sir. Er du klar? Ready? 3, 2, 1, kjør! Åh, det er tungt, ja. Se bra, stopp. Stopp! Jeg stoppet litt sent. Jeg tipper jeg på 4 blank, kanskje. Så det... Men den kommer, den bruker litt tid på å komme i gang, men når vi først kommer i gang, da... Da går det fort, altså. Nå har jeg brukt de skjønene, når jeg bare skjønner noen jumps opp der. Ja, definitivt sett den Michael Jordan på Netflix. Yeah, Michael Jordan. Make you think some suckers just tickle me pink to my stomach cause they don't flow like this one. You know what? Har vi fremme i Trondheim da? Made it to Trondheim. We made it to Trondheim. This way it's super burger. Mom. Jeg tror jeg har fått avslutt parkering. Har du nye? Jeg tar en bacon cheeseburger i menu. Jeg kan ta faktisk maks. I still express yo, I don't smoke weed or sex. Cause it's known to give a brother brain damage. And brain damage on the mic don't man. Det er på Super Rue Burger. Terningkast 1-6. 4,5. 4,8. 5,3. 5,8. Da har vi vært å spise en ganske juicy burger på Super Rue Burger. Vil anbefale det. Nå skal vi få is på en frisbee-golfbane. Shout out Kevin Kjærvik for å hukke oss opp med frisbees. Så det blir epic. Jeg dørrer denne. Ja, men jeg dørrer. What? Det var langt. Så blir det litt, real. En taperpremie. Taperen må... Sier det, liksom. Go for a shit, liksom. Akkurat. Ja, akkurat. Jeg skal lære deg en gang.
Jeg mener, dere vil legge oss dere kaste 25 meter for kort, så... Ja, altså, jeg tror jeg hadde gått 25 meter i en busken der, så... Jeg vet ikke helt hvor mye bedre det. Challenge is... Baris på Mac'eren. Gå inn på Baris på Mac'eren og bestill seg en Mac-Ferdy. Helt fin og mellow. Det blir flott, det. Ok, start da, Birk. Og så må du ha Baris sammen på høytaler på telefonen. Ja. I lomma. I lomma, ja. For fullt. Fy faen, det er cringe. Da skal jeg liksom 20 år, og så bare... Ja, det må du rekne. Men... Kjør på. Det blir ikke meg. Nei. Det skulle feil vei. Få se en liken som de guttene her, da. Guys, ready? One, three. Han er så lucky! Det er ikke lucky. Og så skrur det, da. Kan ikke kalle at det er lucky. Se, det var jo sykeste kastet. Det blir ikke minus, da. Jeg tror det, liksom. Balans. Sveve. Nei. Nei, kring i faen. Du skrur til høyre igjen, eller? Ja, den gjør jeg bort. Ja. Åh, den fikk i dag. Oi. Den går stygt ut. Åh, jeg tror jeg stopper i treet. Ja, da må vi på klatretur. Nå må vi opp i treet, altså. Åh, den er tykk. Ja. Den er ikke skypt. Jeg ser bare nå senke den rolig inn, da. Vi ser jo her at en mann har vært og trent i Australia i fjor. To år på Seb. To år på Birk. 6 år. Fortsatt ligger langt bak Daniel, da. Enn du, da. Pluss 10. Pluss 10, ja. Jonas, pluss 10. You need that. Let's go. Let him get it. Oi. Ty satan. Ta en pappa. Det er syk også. Faen, jeg er syk. What's up? For making a sucker and you equal. Don't be another sequel. Treffer faen av treet. Åh, herregud. Det er jo den retningen, altså, med trappen som greier, da. Lukter mekkeren her, liksom. Det lukter sterkt, da. Gud, det er bare å ta og filme at jeg ikke skal få mekkeren. Bare gnir det inn, da. Skjønner jeg, lukter litt over cheese til meg, altså. Blir det mekkeren likevel her, da? Faen, også går feil vei. Skutt. Jeg tenkte det. Siste øl på gutta. Hva er stillingen her da? 15-12. Veldig avgjørende kast da. Please. Kjempefint. Ah, fint. Og det er nydelig! Yes! Ja, bare gratulerer. Da er ferdig. Han lever. Sånn da. Ja da. Han! Wow! Oh, that's the one I wanted, bro. That's lit. Come on, bro. Alright. Oh, that was close, bro. Ja da, her er det hele avgjort. Just like that. Good job, boys. Men da ble det Jonas. Skal vi varme inn, eller skal vi vente i byen? For jeg klener ut en gorgonløyen. Nei, jeg gjør det ikke. Gutta bekker litt på siden. Jeg skal gå inn på forhånd, og så sitte der og vente. Jonas, Baris på Mac'eren, med Baris-sangen. Nei, ikke noe sang, nei. Jo. Det ble vi ikke enig på forhånd. Jo, fullt volym i lomma. Bare hør nå. Og så må du ha Baris-sangen på høytaler på telefonen. Ja. I lomma. I lomma, ja. Enig om, var det enig om det? Ja. Fun game da. Bra spilt, boys. Thanks. GG, boys. GG. Kan se om vi går i Baris. Fornøyd? Nei. Det var det her som ikke skulle skje. Det skjer. Men det skjedde. Ja, får bare go for the shit, liksom. Stå i det, liksom. Da ble tabbepremien Baris på Mac'eren. Tar straffa som en mann. Flekka av trøya. Skal bestille oss en McFlurry på Mac'eren. Vent da.
Litt ukomfortabel der, ja. Jonas, fang igjen. Kom deg ut og inn igjen. Max leder lomma, liksom. Max leder lomma. Litt sånn hvis jeg går for. Det er bækker, ass. Hei, hei. En olje og makleri. Olje og makleri. Ja, hvor har badet dette rådte av grenser min. Non-stop deluvis. Krem og alt. Yeah. Alright. Nice. Er det kekset eller? Vi skal bo på Scandic Lerkendal. Med utsikt over Lerkendal stadion. Fotballbanen til Rosenborg. Da blir det fin hotellrommet og kjekk hvordan det ser ut. Let's see. Ok, det er boka på forhånd her nå. Here. Thank you. Let me take that. Let me get that. Going up. Going up. 1-2 season. Yeah. So welcome, we at Scandic Lerkendal. We're about to do a house tour or apartment tour. Let's get it. Yes, sir. I think I'm empty. I'm out of strong. Put the car right in there. Out of strong. Welcome to the suite. We got this Philips TV right here. We got two beds right there. That's it. Da blir det på badet, for jeg skal bytte om til 3 outfits. Og så skal jeg rate dem fra 1 til 10. Yes, sir. Yes, sir. Så da... Let's see. Let's go. Birkerud, første antrekk. Let's go. Hi, little casual right here. You know? Hi. Just feeling it pretty simple. Hva gir vi? Det er fire outfit da. 1 til 10? Jeg tror jeg går for... det er 9, ass. Ok, ja, ok, ja, det er hyggelig, men ja. Ganske... Is the t-shirt matching the caps? Definitely a 9 from me. Outfit... Number 2. Number 2. Have mercy on me, have mercy on my soul. Don't let my heart turn cold. Have mercy on me, many men. Many men, many men. Oh, you! Chee-wee! Den er syk, faktisk. Den er syk, hva tenker vi? Det er 9, 10, 9 and a half. Altså, det går, jeg tenker at det går for... Jeg vil faktisk gi den en 10-er, Birk. Ja, den er syk, da. Den er faktisk sånn drømme-outfit, som jeg skulle ønske jeg kunne ha tatt opp på baggen min, kjør. Liksom. Ok, ok. Thanks, guys. It's time for Berk's outfit number 3. Number 3. What do you say? Third's time a charm. It's the boy, Bussy Boy. Let's see. Ooh. Ok. Jeg må fortelle, fordi dere må få det sånn gefühlen da, bak den outfiten her. Vi kjører litt sånn, det er jo litt sånn type trendy, men litt sånn old school i viben. It's a, another 9, I think. Yeah, you can give it another 9. But it's not like my type of style. I know, but it's like, I had to go like different. To feel, you gotta feel the creative. Like, I feel like what you are searching for, I would've given it a 9. This was Sebastian and Daniel from Complex Shopping. We got Berkrud, the Pussy Boy. Sir. Thanks for coming through. Thank you. I hope you learned a little bit about my style. Swag. We definitely did. See you in the next one. Peace. Death.